kjører denne bilen, så er det vanskelig å tro at han er faktisk nesten 50 år gammel. Vi har lånt tidligere bilforhandler Kjell Fylkesnes sin flotte Mercedes 280 S fra 1971. Jeg, Ståle Eskjeland, er også fra 1971, og dette er ut på tur i biler med sjel. Med meg på tur i dag har jeg fått en samfunns- og kulturengasjerte pianolærer og politiker Omar Zahl Pettersen. Vi skal hente han på arbeidsplassen hans, Kulturhuset. I garasjen, sa du? Ja. Har Flygel egen garasje? Ja. Du vet, dette er instrumentenes Ferrari. Kan ikke la de stå ute, vet du. Nei, du. De må ha garasje. De må ha garasje. Ja. Ja, det er jammen et flott instrument, altså. Mm. Du har vært med å skaffe dette. Jeg har vært med på dette også, ja. Ja. Jeg roter meg ofte bort i ting, ja. Var ikke det et eller annet sånn at du kunne faktisk kjøpe deg inn i det? At du faktisk kjøpte en tangent, liksom? Jo. Det var jo Reidun Hagenes som var primus motor, og det er rett og slett sånn at vi solgte alle tangentene. Ja. Så 3000 kroner for en hvit, og 3,5 for en sort, for det er litt færre til. Litt færre, nei, ja. Kinsen er det der? Det mener jeg F1 heter den, enestrykken F, den er Ingrid Bjørnås. Ingrid Bjørnås? Ja. Har du kjøpt den? Ja, det var utrolig kjekt, for da løsnet det. Ja. Det var gikk litt tregt i starten, men når Ingrid da hadde kjøpt en tangent og stod frem i Sunderland, så plutselig bare røyket alle tangenten ut. Tøft. Nei, det var feil. Og denne svarte der, denne var den som trullte noen siden da. Ja, den svarte, den må vi nesten kikke på min tavlen, for jeg okay. Husker ikke alle. Nei. Men den! Ja. En strykken av, det mener jeg var varaordfører Jakob Bjelland. Ok. Og så har vi Eivind Gullberg Jensen her. Ja. Nei, tøft. Fantastisk instrument. Men du, jeg har et like fint møbel stående ute. Ok. Du må komme. Ja. Vi må på tur. Vi må på tur. Greit. Vent her ett minutt. Ok. Det er noe jeg alltid har lyst til å gjøre. Ok? Ok. Og så kommer du om ett minutt. Kommer om ett minutt, ok? Ja, flott! Ja, hjelp meg! Nei, du må sitte fremme. Ok. Det er litt for. 280 S! Ja. Wow! Takk! Mercedes-Benz har lagd biler med høy kvalitet helt til 20-tallet. Og varemerket Stjerno, som til å begynne med var radiatorlåket, men som nå bare er pynt, har vært med hele veien. Dette er 1971-modell 280S med modellbetegnelsen V108. De ble produsert fra 1965 til 1972. Den har den lange 600 rekkemotoren på 2,8 liter med 138 godt dresserte hester. Bilen er kjøpt ny i Oslo av politiker og forretningsmann Onar Onarheim. Han var da administrerende direktør for Akers mekaniske verksted, og han trengte nok en skikkelig disponentbil på den tiden. For da er det en ekte disponentbil. Hør hvor fint han går, Omar. Ja, det er musikk. Ja, dette er musikk. Du har litt en bilinteresse, du? Ja, jeg er jo den generasjonen som vokste opp med Matchbox, ja. Lekebiler, så jeg kunne jo enormt om biler. Ja, jeg var kjempeinteressert i biler. Ja, altså, jeg har jo inntrykk av disse gamle Mercedesene, det var vel ikke uten grunn de fikk det ryktet. Nei, altså, jeg er helt enig. Det er liksom de nye Mercedesene. Før var Mercedes en luksusbil. Ja. Men nå kjører jo Gud og barna. Ja, alle kjører jo Mercedes. Men det er flotte biler fremdeles. Ja, men liksom, dette var nok i forhold til Fiat. Ja, ikke sant? Når vi vokste opp, det var en klasse for seg. Ja, altså, hva bil husker du best?
Den bilen jeg egentlig husker best var min brors russebil. Det var den første bilen jeg fikk prøvekjøre. Ja. Og det var Hillman Minks limousin. Og den spant på flat mark på bar asfalt. Det var ingen vekt bak. Ja, jeg husker jeg så det, ikke sant? Og det, når vinteren kom, det var jo helt håpløst. Det var ikke brukende til noen ting. Kom ingen vei. Stod bomstille. Og så hadde han ikke kløtsj, så jeg måtte alltid høre på turtallet for... Ja, og så var det bare å gire... Ja, så var det bare å dra til. Ja. Altså, min far var jo sammen, ikke sant? Så sammen 96, og frihjulet, det husker jeg veldig godt. Familietur i sammen 96. Og det var den tiden foreldre røykte, og man ble jo så bilsjuk, og pappaen skjønte jo ikke hvorfor vi hele tiden måtte stoppe og spy. Vi så jo ikke frem til forset en gang på grunn av røyk, ikke sant? Det er jo det satt i. Ja, det satt i og dampa. Ja, ikke sant? Gisp etter luft. Det var en slags før i gamle dager. Jeg husker jeg satt bak i denne gamle bobla, og satt bak i denne dumpa. Vi slåss om å sitte i dumpa, ikke sant? Ja. For det var så gøy å sitte oppi der. Ellers så satt du holdt i denne håndtaket for å gå frem med det. Sånn, ja. Kjempe. Så her, ja. Nå er vi på Kværnø, Omar. Og grunnen til at du får lov å være med i dag, vet du hva det er? For du heter Omar, og da ligner jeg veldig på Onar. For denne bilen her, den har tilhørt Onar. Stortingsrepresentant, og ja, han var jo Admedir. Ja, men det er jo en Admedir-bil. Ja, det er sånn. Det er en disponent bil. Ja, den var disponent. Nei, det er noe helt egentlig å kjøre dette her. Det er så fast og fint. Det er jo ikke en nyd. Det er liksom... jeg hadde ikke vært redd og suttet meg i den her og kjørt rett til Oslo. Og en gang så gjorde jeg faktisk da med en sånn bilsøt her. Meg og Toril, min kjære. Og da satte vi oss i en sånn 1970-modell. Og kjørte til Kristiansand, der som du kommer fra. Og da var varmeapparatet ødelagt, eller det var ikke ødelagt, men det stod på hele tiden. Så vi satt med beina ut vinduet, og alle vinduer nede, og hun var høygravid i 8. måned, tror jeg. Og så kjørte vi på ferie til Oslo. Så da var det en varm tur, men Mercedesen gikk knirket. Ellers, Omar, du er jo i politikken. Ja, altså, jeg er jo vara i politikken. Du er vara i politikken. Ja. Et par kommunevalg siden så var det jo snakk om eiendomsskatt. Ja. Så jeg var jo den kanskje som forsvarte det mest i avisen. Og det resulterte jo at jeg tappte valget. Men har du lyst med en kopp kaffe? Oh, ja. Kaffe. Jeg har med kaffe, jeg. Termos. Ja, ja. Nå skal vi kjøre ned og se på et veldig omtalt kunstverk. Har du vært med og fått den på plass? Den har jeg vært med og vedta, ja. Du har da, ja. Fikk oppgave i å... Og du sitter her enda. Ja da, jeg sitter godt i stormen og står i stormen. Nei, jeg har ikke sittet den enda. Nå må vi inn og se på. Jeg er veldig spent. Se her står han. Ja. Fantastiske farger. Ja, det... Nei, helt mye. Den blir jo glad. Den smiler jo når den ser den. Gjør du det? Ja. Ja, vet du hva? Men du som kommer fra Kristiansand, ja. Har du vært i byparken der? Ja. Ja. Det er mye fint der også. Ja, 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 ja. Og denne Nupenparken nede ved sjøen. Hva er store protester mot den da? Jo, jeg må jo si. Jeg er jo litt imponert da. Ja. Jeg synes de er fine. Ja, det er jo litt tøft. Ja, den høgreiste og havet. Høgreiste, er det en penis som stikker opp, eller hva er meningen, vet du da? Nei. Og det gjør ikke noe. Nei. Men det er lov å undres. Ja. Jeg synes jo det er noe av det kjekkeste med... Ja. Med kunst? Med kunst, ja. Ja, altså, jeg har overhovedet ikke behov for å forstå det, men jeg har behov for å bli utfordret. Og jeg synes jo det er helt nydelig når det blir debatt. Da er jeg litt bekymret, for vi har jo veteranbiltreff her hvert år. Vi ser at dette tar jo plassen til
10 veteranbiler, i hvert fall 5 veteranbiler. Jo, men her har du jo scenen til å overlevere best restaurert, best patina, best, ikke sant? Ok, du hadde et svar på det nå. Ja, men det visste jeg jo ikke nå før jeg satt her. Nei, jeg ser jo også at dette her er faktisk helt ok å ta søndagskaffe igjen på. Mm. Det er vanskelig. Det er vanskelig det der med kunst. Ja, jeg har jo ikke aning. Jeg synes bare det er gøy. Ja, men da er jeg helt enig. Og jeg tenker i forhold til, altså hvis vi går tilbake til Stordøra der det var, jeg tror det var 3000 underskrifter mot den nå. Ja. Nå er den kritikken egentlig på at den er for liten. Jeg synes jo også det navnet Sissel ga, jeg snakket med Sissel, hun ga jo navnet til skulpturen Stordør. Ja. Ikke Stordøra, men Stordør. For hun mente jo at hvis ikke kommunen satser på kunst og kultur, så vil kommunen dø. Men da, fint og stygt er jo i øyet til den som ser. Ja, og jeg synes Mercedesen er kjempefin. Men jeg vil ikke sammenligne disse to tingene, for det er to helt forskjellige ting. Det er kontrasten. Det er to helt forskjellige ting. Og jeg ser jo at det skal bli plass til noen veteranbiler her opp til sommer. Ja, jeg håper det. Jeg tror vi skal bli enige. Ja, for det, der er mye fin linje. Ja.